som her. Er det først noe jeg vil? Jeg drar fra første hav. Nå vil jeg hjem. Jeg dro fra sted til sted. Ønsket å stå meg ned. Men alt var fremme. Og tanker kom og gikk i korte øyeblikk. Og det sto klart for meg at hjemme, det alt. I all min ensomhet er det først noe jeg vil. Yeah.